Kjære landsmenn, gjester, herre ordfører, mine damer og herrer, ungdom og barn. Gratulerer så mye med dagen, alle sammen. Først og fremst ønsker jeg å uttrykke hvor takknemlig jeg er over å bli valgt til å lede her i dag, som leder av UKS og som representant av ungdommen i Frogn. Jeg ønsker i dag å snakke om en av Norges viktigste personer gjennom tidene, nemlig Grunnlovens far, Christian Magnus Falsen. Falsen har ikke uten grunn blitt kalt Grunnlovens far. Deler av Grunnloven er tydelig inspirert av det grunnlovsutkastet som han og lektor Adler utformet. Og vi kan være glade for at det ble sånn. Hvis ikke kunne Norge sett veldig annerledes ut enn det de gjør den dag i dag. Det som gjør det ekstra hyggelig for meg å tale her i dag, det er at Falsen hadde mer til felles med oss som står i dag enn nordmenn flest. Og det er fordi han hadde sine røtter i Frogn. Falsen var sorenskriver i Follo og besøkte i den sammenheng ofte Frogn. Han hadde en gård i Ås, som het Vollebekk, som ble revet for å gi plass til der hvor universitetet i Ås er den dag i dag. Han kjøpte også en gård her i Frogn, som lå rett bak der Drøbak Amfi er i dag. I en av hans mange turer i Drøbak traff han en enke, Elisabeth Bøckmann, som han fant tonen med og senere giftet seg med. Da bysten av Falsen ble plassert utenfor biblioteket i forbindelse med 200-årsjubileet, i 2014, så var ikke det tilfeldig. Han har nemlig gått mye inn og ut av dette huset her. Fordi akkurat her så bodde hans tilkommende kone, Elisabeth. Som ungdom så synes jeg at Falsen burde være en rollemodell for oss unge i Frogn. Jeg håper at han kan inspirere oss unge til å forstå at til og med en helt vanlig ungdom fra en liten by i Akershus kan oppnå noe så stort. At uansett hva barn og unge føler om seg selv, må de alltid huske at alt er mulig. Det er noe som er ekstremt viktig å lære bort til barn og unge, spesielt nå i 2019, hvor det i Frogn er lagt mye vekt på det psykososiale miljøet blant barn og unge, noe som det også kunne vært lagt enda mer vekt på. Dette er noe av det vi i UKS blant annet jobber med Falsen som inspirasjon. Vi må lære barn helt fra barnehagen at det finnes ingen grenser på hva man kan oppnå i livet. Og at personer som Christian Magnus Falsen kan inspirere barn og unge til å stå opp og frem for å gjøre verden til et bedre sted å leve i. Når man hører Falsen, så skal vi i Frogn tenke på ord som pågangsmot og viljestyrke. Vi skal tenke på at uansett hvor små vi er, og uansett hvor vi er fra, er alt mulig. Kjære alle fremmøtte, gratulerer med dagen. På denne norskeste dag av alle opplever jeg det som meget ærefullt å få lov å kunne si noen ord her ved Nils Carlsens byste. Nils Carlsen og hans familie utførte saker og ting som var enestående den gang, og som fortsatt er det. Uansett hvilket tidskontekst man setter det i. For historien om Nils Carlsen sier at han drev skipshandel med de lokale ringvirkninger det har. Handel er lik penger, er lik arbeid for folk. Det gjelder også i dag. Kirken og hospitalet med innskrift også i gull av to kvinner. Martha Zachariasdatter og Anne Paludan, den siste ikke ved fullt navn, men allikevel, det var en likestilling markert da allerede i 1776. Det gjelder også i dag. Og etatsråd Müller, gift med Nils Carlsens halvbror, Karstens enke, Anne Paludan. Marin forskning, grønnalger og kråkebolle. Det gjelder også i dag. Så dersom det skulle reises et minnesmerke over Drøbaks grunnlegger i dag, ville nok ordet grunnlegger bli endret til grunnleggere. Men som sagt, i dag er ikke i går, og ikke i 1951 som denne bysten ble reist.
Uansett, som sagt, det ærefullt å få kunne legge ned blomster ved bysten av Nils Carlsen i den forståelse at han representerer seg selv, sin familie og alle etterfølgende gode drøbakianere. Takk for oppmerksomhet. Gratulerer med dagen. Vi er heldige i dette landet. Vi er så heldige i dette landet. Vi kan stolt feire vår nasjonaldag i frihet, uten fare for vår egen sikkerhet. For 79 år siden kom deler av verdens sterkeste krigsmakt inn i Norges farvann. Alle var usikre på hva som var i ære. Og vi hadde ikke valgt å følge den romerske generalen Flavius Renatus visdomsord. Vil du ha fred, forbered deg på krig. Heldigvis var det noen offiserer på sentrale steder i Norge som var forberedt. Historien viser klart hvem disse var. Og en av dem var kommandant på den siste skansen før Oslo. Alle, inklusiv den nazistiske angrepsstyrken, visste at kom de seg bare forbi Oscarsborg, var veien til Oslo fri. Oberst Eriksen kjente sitt oppdrag. Han kjente sitt farvann, og han visste at det måtte handles. Jeg tror ikke de ordrer og meldinger han ga natt til 9. april kunne misforstås. Jeg tror nok at både befal og menige som var på Oscarsborg den natta, forsto at dette ville bli husket. Eriksen hadde gjentatte ganger de siste timene før angrepet forsøkt å få en ordre fra sine sjefer, men forgjeves. Hans sjefer i Oslo var like usikre på situasjonen som alle andre. Oberstens ordre om å åpne ild er et skoleeksempel på en evne til å ta viktige avgjørelser på et til dels dårlig grunnlag. Oberst Eriksens avgjørelse og Oscarsborgs innsats er kjent og vil for alltid stå som en bauta i norsk historie. Han kunne ikke forhindre at vi ble hærtatt og var okkupert i 5 år. Men han sørget for at motstandskampen kunne organiseres utenfor Norges grenser. Vi skal og må feire vår selvstendighet. Og vi må også verne om vår frihet. Det er med respekt for og med stor takk til Oberst Eriksen jeg nå vil legge ned blomster ved hans byste. Thank you.
Gratulerer med dagen. Jeg vil begynne med denne talen med en lett omskrivning av Nordahl Grieg, og som også kommandanten nevnte, i fem lange år sto flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Her skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. I dag så står vi her under badeparkens grønnende trær, med flagg på alle flaggstenger og med flagg i hånd, og kan feire vår fred og frihet. Vi står her i dag for å hedre alle de som ofret alt og falt i kampen for den frihet som vi tar så gitt i dag. Ikke alle ga sitt liv i kamp. Noen ble som så ofte offer for krigens brutale grusomheter. Og de første som mistet liv i Drøbak, det var en eldre mann, trolig av et hjerteinfarkt, oppe i Akershusveien, en sidevei til Buggebakken, hvor et hus ble skutt i brann. Senere ble husmor Anette Marie Hansen drept i sitt eget kjøkken i Gylte av en granat fra et av de tyske krigsskipene. Og som en skjebnens ironi ble også en annen Anette drept denne morgenen, da krigen kom til Drøbak. Olav Anette Nyhus, som serverte på Renskau, ble truffet av en splint av en granat som slo ned rundt henne, der hun flyktet opp i Brunskauen for å komme seg i sikkerhet. Over Skipølet mistet to sivile sjøfolk livet da frakteskuta Sørland ble skutt i brann og senket. I løpet av de neste fem lange år skulle ytterligere mange mennesker fra Drøbak og Frogn ofre sine liv i kampen for et fritt Norge og kampen mot fascismen. Totalt 50 mennesker fra Drøbak og Frogn. 20 av disse var krigsseilere som i de fleste tilfeller fikk en våt og kald grav og ingen å gå til. Totalt 14 mennesker ble henrettet av tyskerne borte på Håøya, og kun 8 av disse er funnet og fått en grav etter krigen. 6 av de øvrige henrettede er fremdeles ikke funnet og fått sitt siste hvilested. Vi lever i dag i en tid hvor fascismen atter igjen er på fremmarsj, og vi ser hvor viktig det er å verne om vår frihet og vår fred. Og jeg vil avslutte med noen linjer av Arnulf Øverland. Du må ikke sitte så trygt i ditt hjem og si det er synd, stakkars dem. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Vi vil takke alle disse som ga sitt liv, og lyse fred over deres minne, og jeg vil da legge ned blomster her. Takk.